jobbet med å fange den onde Dreamcatcher, Skylander. Ja, endelig. Den gode kompisen vår her, Kaos, har også informert oss om at dommedagsplyndrerne planlegger å ta over det mystiske sagbruket for å lage en hær med skumle tresoldater. Jeg har sett Mabu-forsvarsstyrken i forveien for å undersøke. Mabu-forsvarsstyrken? Nå tuller du med meg. De idiotene hadde ikke funnet høy i en høystakk. Høres ut som en jobb for den beste piloten i hele Skylands. Comeback bang! Flynn, beinet ditt er bra igjen. Helt bra, og klar for nye eventrykk her. Det er bare å si fra Skylanders, så stikker vi av gårde til dette mystiske sagbruket.